tu kan varma. Jag vill varma. Afrika! Lövar trivs inte i ett bur. Det är för din. Det är för fritt. Kommer varje snur och flytta där är det snill. Sin frihet må de ha. Livet deras har sin egen sang. Karsten som en løvunge. En ekte hos Klara. Karsten ekspert på løvunger. Jeg tror jeg har funnet ut hvorfor han ikke vil spise. Hvorfor det? Fordi at han savner mammaen sin. Vi må finne henne. Hvem? Mamma til Leo. Ja, det blir nok ikke lett, men jeg er med. Jeg også. Hva er det? Hva? Men hvem er det som vil fange morfar? Hva?